Ute i skogen sto et nydelig lite grantre. Det hadde en fin plass, sol fikk det, og luft var det nok av. Og rundt om vokste det mange større kamerater, både gran og furu. Men det lille grantreet var så ivrig etter å vokse. Det tenkte ikke på den varme solen og den friske luften, og det brydde seg ikke om bondebarna som gikk og småsnakket når de var ute for å plukke jordbær eller bringebær. De kom ofte med et helt krus fullt, eller med jordbær stukket på strå, og så satte de seg ved det vesle treet og sa «Nei, for et nydelig lite tre!» Grantreet likte ikke å høre det. «Og gi, det var et sånt stort tre som de andre», sukket det vesle treet. «Da skulle jeg bre greinene mine vidt omkring, og med toppen skulle jeg se ut i den vide verden.» Vi har fått flere spørsmål om hvordan dette kommer til å se ut, og det skal jeg prøve å forklare nå. Mens Ragna og Emma spiller, har jeg et eget bord på scenen, og dette bordet vil ha flere lag med glassplater. På den måten kan jeg legge papirdukkene og papirbakgrunnene i flere lag. Dette skaper en dybdeeffekt når kameraet plasseres rett over bordet og filmer rett ned. Dette vil da bli livestreamet til to TV-skjermer i konsertlokalet. Husk å komme tilbake for neste episode når vi skal se mer på eventyret om den gamle gatelykten.